Jonas Lie, Den fremsynte, lest inn for Lydbiblioteket i 1971 av Sølve Grotmål. Første avsnitt, innledning. Jeg kjenner flere der har hatt den samme lyst som under tiden påkommer meg til nettopp å velge uvær og spasere i. Det er mest mennesker som fra et barndomsliv i friluft på landet er overgått til lovsvirksomheter der medfører stillesitten, og hvem stuen under tiden blir for trang og beklemt, eller også poeter. Deres erindring og fantasi lever, mer eller mindre hemmelig for dem selv, i stadig lengsel ut fra stueluften og bykasernelivet. Når så landet en dag kommer inn til staden i skikkelse av en riktig regnværsstorm, som rusker i takstenene og av og til kaster en efter deg, mens gatene blir til kanaler, hjørnene til bakhold hvor virvelvinden overfaller ens paraply, og efter en mer eller mindre langvarig og behendig kamp krenger og flenger den inntil man til sist står med bare stokken og skjelettet igjen, så hender det av og til at en stille, verdig embeds- eller forretningsmann, i stedet for efter dagens slit på kontor om eftermiddagen som vanlig å sitte hjemme i sin koselige stue, sier til sin hustru at han dessverre må ut i byen en stund. Og det han dessverre må ut for, er naturligvis forretninger. For lite ville det sømme seg for en adstadig gravitetisk mann, som kanskje er borgermester og en av byens fedre, og vedgå endog bare for seg selv at han er barnaktig nok til å gå om og fantasere i uvær, og at han bare vil ned på bryggen for å se skumme sprøyte over beddingen og skibene i havnen leke havari. Han må naturligvis ha noe å bestille der ute, om ikke annet så sånn i alminnelighet å se til at ikke quid detrimenti capiat respublica, det vil si at byen, hvis velferd han i en eller annen retning har å passe, ikke blåser ned. Saken er at det er revolusjon i gatene, ikke en politisk, Gud bevarer ham fra å være med på slikt, men en av den sort som nu en gang er dragende for ham, fordi den revolterer alle hans gamle erindringer, og som han skammelig nok lister seg til å være med i, skjønt den også på sin maner, stormer alle politiinnretninger, knuser vinduer, slukker lykter, river taksten av husene, bryter brygger og fortøyningsinnretninger, og jager politi og vekter inn i deres huler. Det er naturens sterke herop, midt inne i den siviliserte stad, til alle hans barndomserindringer, til hans fantasi og natursans, som han lystrer liksom en gammel trompeterhest der høres en ungdomssignal og plutselig setter over gjæret. Et par timers gang ut i været, så er den brannen i blodet stillet, og hjem kommer den samme stille, gravitetiske mann som betenksomt setter stokk og kalosje fra seg på den vante plass i gangen og beklages av sin hustru som har vært bekymret for ham, og nu skiller ham av med hans våte klær. Han selv er underlig nok, tross gjenvårdighetene, samme aften i et ypperlig humør, og har så overmåte mange ting å fortelle om denne storm, alt naturligvis som det sømmer seg, i skikkelse av bekymring for at skade skal anrettes eller ildebrand bryte ut over byen nettopp den aften. Det var i et slikt uvær at jeg, som er praktiserende lege, og som sådan, både for meg selv og andre har forsvarlig grunn til å være ute i byen til alle tider av døgnet, en regn, tåke og stormfull oktober eftermiddag var ute og vanket i Kristianias gater, og fant mitt behag i å la været piske meg i ansiktet, mens min gode regnkappe for øvrig beskyttet min person. Mørket var efterhånden falt på, og de tente gasslykter blusset i trekkvinden, så jeg kom til å tenke på blinkfyrene i en tåkekveld ute ved kysten.